Vi kunne godt ha brukt yoghurt òg. Det blir en smakssak. Yoghurten vil jo da bli mildere, eller kefirmjølk. Litt grann sukker. Sukker og saltsild, enten det er spekesild eller kryddersild, det gjør seg så godt. Det er nesten galt å si det, men det blir kjempegodt, altså. Likevel så skal det være ganske mye sukker i. 1-1,5 desiliter sukker til denne porsjonen, men det er en stor porsjon. Og eddik. 1 desiliter, 7% eddik. Kanskje mange reagerer på at det skal så mye sterk eddik i, men det blir veldig bra til slutt.